Skal se, slår jeg på her den der. Ja, ok. Beklager intermesso her da. Sånn er det når man har en Mac. Jeg heter Lars Gunnar Jonsen og jeg fra St. Olavs hospital da. Jeg skal snakke litt om det temaet her da. Det bygger på en stor studie som vi gjorde, en nasjonal multisenterstudie, som jeg disputerte på litt tidligere i år. Jeg snakker om kirurgi med skiveprotese sammenlignet med tverrfaglig rehabilitering hos pasienter. Om man skal operere dem, eller om man skal gi dem rehabilitering. Så i denne presentasjonen her, så er det området her av ryggen som jeg kommer til å snakke om. Jeg kommer til å snakke litt om bakgrunnen for den lidelsen som vi har studert. Så kommer jeg til å snakke om behandlingsalternativet. Så kommer jeg til å komme inn på den studien som vi har gjort, og resultatet fra studien, og til slutt oppsummering. Det er sånn at livstidsinsidensen for korsryggsmerter er rimelig høy. I løpet av et liv så er det 80% sjanse for at man får et eller annet med korsryggen som smerte, mer eller mindre alvorlig grad, som oftest ikke alvorlig. Langvarige korsryggsmerter, det vil si korsryggsmerter som går utover 3 måneder, der er det ca. en 23% sjanse for at man vil oppleve i løpet av et liv. Og det utgjør ca. 11% av alle leveår med redusert mobilitet som følge av sykdom på global basis. Altså hvis man tar alle sykdommene i hele verden, sånn grovt sett, og så deler inn, så vil da korsryggsmerter utgjøre 11% av dem. Det er den mest vanlige årsaken til arbeidsrelaterte helseproblemer blant individer i alderen 15-74 år i Norge. Og det er sånn at kostnader relatert til ryggproblemene i Norge ligger i størrelsesorden 13-15 milliarder kroner. Og så hvert år så utføretrygdes opp til 5000 mennesker på grunn av ryggproblemer. Og hva er det vi snakker om? Jo, mellomvirvelskive er det sentrale når man skal snakke om degenerativ skivelidelse i korsryggen da. Og det er sånn at gjennom et langt liv og bevegelse, så slites skiva ned på den måten at skiva mister vann. Og det som før var en myk, frisk skive, blir da fibrøst. Man mister skivehøyde, og etter hvert så kan man få da prolapser på grunn av at strukturen i selve mellomvirvelskiva går i stykker, og det tyter ut skiveinnhold som da gir smerter. Nevrale smerter, og i tillegg så får man dannelse av sånne beina utspring, og man får et stivt segment. Videre så er det jo sånn da at man har jo visst om denne lidelsen siden tidenes morgen, men fremdeles så er det store spørsmålet, hvordan behandler vi dette her? Og det er da vist seg å være et veldig kontroversielt tema, sånn at i utgangspunktet, i moderne ryggbehandling, så tar man hensyn til to modeller, sånn, stort sett, når man skal planlegge behandling. Den første modellen er den som vi kaller sånn tradisjonell, sånn biomedisinsk behandlingsmodell. Det er vel ofte den modellen som er til grunn for de fleste kirurgiske tilnærmingene til behandling, uansett sykdom egentlig. Man erkjenner at det er noen symptomer og tegn, man identifiserer de underliggende skader eller sykdom, for eksempel ved at man benytter seg av de ulike radiologiske modalitetene, MR, CT, vanlig røntgen og så videre. Og så innfører man en behandling med spesifikk terapi, enten kirurgi eller ikke kirurgi, og så forventer man at pasienten blir bra. En annen stor ting som har skjedd innenfor rygg, da, det er jo den boka her, som da faktisk er skrevet av en ryggkirurg, Waddell, fra 1996, som han rett og slett kalte «The Back Pain Revolution». Og han tar da utgangspunkt i at smerteopplevelsen påvirkes både av biologiske, psykologiske og sosiale forhold. Og det får han støtte for i litteraturen, blant annet her, hvor man har gjort en studie hvor man mener å påvise i et kjent tidsskrift, hvor man mener da også påvise at en sensitivt kropp,
og et sensitivt sinn vil da på en måte understøtte og kanskje forsterke opplevelsen av smerte fra en degenerativ rygg. I utgangspunktet så er det sånn at også denne biopsykosociale modellen tar utgangspunkt i at det kan være genetiske faktorer som da ligger til grunnlag for at man får biomekaniske endringer i skiva, sånn som vi så på den lille videosnutten, og man får biokjemiske endringer, sånn som vi også så, mister vann, skiva blir mer fibrøs og synker sammen, og man får det man kaller en degenerativ skive, som da kan gi opphav til korsryggsmerter. Der stopper jo den tradisjonelle medisinske modellen, den biomedisinske modellen. Men Waddell går et skritt videre og sier at dette her, det påvirkes av omgivende faktorer, sånn som miljø, psykologiske og sosiale faktorer. Man kaller det da for den biopsykosociale modellen. Han får støtte fra genetikerne, som da i utgangspunktet finner at det kan være genetisk grunnlag for at skiva blir degenerativ. Men en stor finsk gruppe som i utgangspunktet er genetikere, de sier at både genetiske og miljømessige faktorer, de bidrar omtrent like mye til variasjonen i de degenerative forandringene som vi har i kolumna. Så den gruppa her da mener at også det omkringliggende miljøet, i tillegg til genetikken, har noe å si for utvikling av degenerativ skivelidelse. Så litt oppsummert, biomedisinske modellen er særlig aktuelt ved spesifikke ryggsmerter eller hvor funn ved billeddiagnostikk med stor sannsynlighet antas å kunne være årsak til smerten. Og det er nettopp et springende punkt der, fordi vi har jo utviklet veldig raffinerte metoder til å visualisere rygg, sånn som MR og CT. Men pussig nok så er det ikke noe god sammenheng mellom det du ser på den billedundersøkelsen som du gjør, hverken MR eller CT, og klinikken som pasienten uttrykker. I den biopsykosociale modellen, så den er særlig aktuell ved identifisering av faktorer som er assosiert med forsinka helbred av pasienten. Sånne ting som angst, depresjon, stress i familie- og yrkessituasjon og høyt nivå av sykdomsfølelse bidrar da til å opprettholde et sykdomsmønster hos pasienten. Nakkemsson var en spinalkirurg i Sverige, særlig aktiv på 60- og 70-tallet. Han sa det så enkelt som at man må ta utgangspunkt i både symptomer, funn og billeddiagnostikk. Og først når disse her overlapper, så vil man da ha et rimelig grunnlag for å behandle pasienten. Det, når det gjelder disse korsryggsmertene, som da er degenerativt, på degenerativt grunnlag, så vil man kanskje si at det ligger i gråsonen, i og med at man er ikke så lenge sikker på at det man ser på røntgen og MR har noe sammenheng i det hele tatt med den smerten som pasienten uttrykker. Sånn at de degenerative skivelidelsene, de faller inn under det som vi kaller for uspesifikke ryggsmerter, som ikke er en klinisk, veldefinert enhet, men snarere en samling symptomer. Og det er da den største gruppa av ryggsmerter. 80-90% har det vi kaller for uspesifikke korsryggsmerter. Og det er slett ikke sikkert at vi kan avgjøre hva som gir smertene, som sagt. Så hvordan skal vi da behandle pasientene med langvarig korsryggsmerter og degenerativ, altså det på kortkommune kalles utslitt mellomrivelsskive? Jo, den tradisjonelle behandlingen, det er jo den kirurgiske behandlingen hvor man da går inn og så setter man inn skruer i virvelkorpora over og under, og så stiver man av. Sånn, den her virker. Nei, den virker ikke. Så stiver man av mellom de to skruene, sånn at man får et helt stivt segment. Da. Men det gjør man ikke ustraffa da, hvis man stiver av der. Så vil man få en økt bevegelighet, i hvert fall teorien, i segmentet ovenfor. Og så degenereres den skiva da, på grunn av økt bevegelighet i det segmentet. Så problemet som oppstår, jeg har fått et navn, nemlig adjacent level disease, eller tilliggende skivesykdom, da, på grunn av at man har stivet av i et område.
Så i de siste 10-20 årene så har man da utviklet noe som heter en skiveprotese. Det vi kaller en sånn total disc replacement, som da i utgangspunktet, som er også en protese, man tar ut skiva, så setter man inn en protese som er laget av metall med en plastikkenhet. Den består altså av plastikk, nei, en metall med en sånn kjøl på over og under, og så en polyetylen plastikkbit i midten, samme type materiale som man bruker i hofteproteser. Og det gjør at segmentet beveger seg, og man satser på da, eller i utgangspunktet, så kan man kunne oppnå tilnærmet den bevegeligheten som pasienten hadde før den ble operert, sånn at man skal unngå slitasje i den skiva over. Inngrepet er ikke helt ufarlig, det foregår gjennom buken, man går inn i forkant, sånn keisersnitt omtrent, og så går man inn på bakre del, og så tar man ut skiva herfra, og så setter inn på den måten her, setter inn skiva forfra mot bakfra, og til slutt setter inn den polyetyren. Og her ser vi at det er en del sånne strukturer som ligger selvfølgelig på bakre bukvegg, som da man må forbi svære kar blant annet. Det andre alternativet, det er akkurat samme sykdommen, i stedet for å gjøre den store kirurgien her, da er ikke-kirurgisk behandling. Og i den studien som vi har gjort, så har vi valgt en modell som er utifra en sånn biopsykosocial modell. Da. Og i vår studie så bestod den av øvelser og en kognitiv tilnærming. Pasientene fikk opplæring i anatomi og fysiologi i forhold til det med ryggsmerter, hva som var grunnlaget for smertene. Og hele settingen foregikk i en sånn tverrfaglig setting da, med både fysikalskmedisinere, fysioterapeuter, man hadde tilgang på psykologer, sosionomer. Selvsagt kunne man også få samtale med kirurg da, men kanskje ikke akkurat i studiesituasjonen da. I hvert fall så var det sånn at når vi slo sammen disse her, så fikk vi det vi kalte en multidisciplinær rehabilitering. Og den modellen var en modifisert modell etter Jens Ivar Brooks, som publisert i 2003. Så rasjonalet i vår skiveprotesestudie var følgende. Mange hadde sett på hva som skjer hvis man sammenligner avstivning med et rehabiliteringsopplegg, altså ikke-kirurgisk behandling. Og der spriker resultatene. En svenske som fant at fusjon, altså sammenkobling, var mest effektivt, mens Brooks fant at det var like effektivt, og Fairbanks, en annen stor spinalkirurg, fant at det også var like effektivt. Så man kunne ikke avgjøre hva som var mest effektivt her. Og så har det vært sammenlignet de to kirurgiske metodene. Heller ikke der kunne man se noen stor forskjell. Men ingen før den studien her hadde gjort en sammenligning mellom skiveprotese og en sånn multidisciplinær rehabiliteringsopplegg. Da. Så det vi gjorde var rett og slett å sette opp en studie hvor vi trakk lodd om hvem som skulle få skiveprotese og hvem som skulle få multidisciplinær rehabilitering. Det var en randomisert kontrollert studie, enkeltblinda. Det vil si at man visste ikke i utgangspunktet hvilken behandling pasienten skulle få. Man fikk informasjon både av kirurg og fysikalske medisiner på et og samme tidspunkt, og så trakk vi lodd etterpå. Og pasientene ble rekruttert fra alle 5 universitetssykehusene i Norge. Og vi sammenlignet da kirurgi med skiveprotese mot en sånn tverrfaglig rehabiliteringsmodell. Og randomiseringsperioden var fra april til 2004 til september 2007 da. Så fulgte vi opp alle pasientene i 2 år, og så hvordan det gikk med dem etter at de hadde fått denne primærbehandlingen. Og vi inkluderte pasienter i alderen 25-55, altså den mest yrkesaktive folkegruppa. Og de skulle ha hatt korsryggsmerter, som var av hovedsymptomer mitt S-års varighet. ODI, en sånn Oswestry Disability Index, er kanskje det mest brukte spørreskjemaet for å karakterisere ryggsmerter, der 0 er uten smerter, og 100 er sengeliggende eller helt invalidisert på grunn av ryggsmerter. Så våre pasienter skulle være moderat til mye plager med smerter. De skulle videre ha degenerative forandringer på røntgen i mellomhvilskive L4 og eller L5, altså i korsryggen, nederst i korsryggen.
Og så var det et krav til at de måtte ha prøvd et strukturert rehabiliteringsopplegg, ikke likt det som vi hadde i studien, i minst 6 måneder før vi kunne inkludere dem. Så det vi står igjen med at vi ser på pasienter med uspesifikke korsryggsmerter, som har langvarige korsryggsmerter. Det vil si over 3 måneder, i vårt tilfelle over 6 måneder. Da. Resultatene ble etter hvert publisert i BMJ. Og det vi så, eller det vi spurte om i denne studien her, da, hvordan er det kliniske resultatet 2 år etter innsetting av skiprotese sammenlignet med en tverrfaglig rehabilitering? Utfallsmålene var da primært osvestri disability index som det primære målet, og sekundære var en rekke sånne spørreskjema om livskvalitet og smerte og arbeidsstatus. Og vi gjorde en sånn, vi beregnet at vi måtte ha omtrent 180 pasienter, vi fikk inkludert 173 pasienter. Så det fordelte seg så omtrent likt her. Det var en pasient som falt ut, derfor så står det 172 til sammen da. Han falt ut like etter at han ble inkludert da. Gjennomsnittsalder var 41 år. Det var en overvekt av menn i den gruppa her. Og de har hatt gjennomsnittlig varighet av ryggsmertene. Det var ikke signifikant forskjell her. På rundt 80 måneder. Alle sammen som ble med i studien. Og de var sterkt plaget, altså over 40 osvestri poeng, sterkt plaget med ryggsmerter. Og før de ble inkludert, eller når de ble inkludert i studien, så var det 24% i kirurgigruppa og 22% i rehabiliteringsgruppa som var i arbeid. Etter 2 år så fant vi at det var noe bedre resultat, og det var signifikant i den protesegruppa. Ved inklusjon så var 28% av alle pasientene i fullt arbeid når det slo sammen begge gruppene. Med 2 år så var 56% av alle pasientene i fullt arbeid, og det fordelte seg sånn som det er her. Og det vi ser her da, det er at det var ikke signifikant forskjell på hvor mange som kom tilbake igjen i arbeid i hver enkelt gruppe. Så det var like mange i kirurgigruppa som i rehabiliteringsgruppa som kom tilbake igjen i arbeid etter 2 år. Så det vi konkluderer med i studie 1, det var at selv om forskjellen hos Vestri var signifikant, altså det primære målet vårt, var statistisk signifikant, så fant vi ikke at den var klinisk signifikant. Vi fant ikke at den tallverdien som vi fant i forskjell mellom de to gruppene hadde noe betydning for pasienten, den enkelte pasient. Og det var ingen forskjell i antallet som sagt som kom tilbake til arbeid. Og vi konkluderer da med den artikkelen at den potensielle risikoen for alvorlige komplikasjoner, som vi så er det jo kirurgi som er beheftet med en viss fare for alvorlige komplikasjoner. Så vi konkluderer rett og slett med at hvis en skal behandle disse pasientene, så bør en i alle fall velge rehabilitering som førstevalg før en prøver kirurgi. Og hvis ikke rehabiliteringen virker etter 1 år, så kan man da vurdere på nytt en kirurgi da. Det andre vi så på var kostnadseffektivitet sånn, i den samme studien. Og det vi rett og slett spurte om da, er kirurgi med skiveprotese kostnadseffektivt sammenlignet med en tverrfaglig rehabilitering? Og behandlingseffekten i den studien her, det var sånne kvalitetsjusterte leveår som man kanskje har hørt om, som er på en måte den felles valutaen som man bruker for å se på effektivitet i sånne kostnadseffektstudier. Det brukes i, ikke bare i rygg, men i knær, hofte, ja, alle studier hvor man sammenligner behandlingsmetoder, to behandlingsmetoder eller flere behandlingsmetoder for sykdom. Da. Så det vi så på var gevinst i kvalitetsjusterte leveår. Hvor mange leveår vinner man med å gi dem kirurgi? Hvor mange leveår vinner man med å gi dem rehabilitering? Så samlet vi inn alle kostnadene som pasientene hadde i oppfølgingen og i primærbehandlingen. Hvor mye kostet det å behandle hver enkelt pasient? Så uttrykte vi kostnadseffektiviteten med det vi kaller en sånn kostnadsbrøk da. En kostnadsbrøk er egentlig rett og slett at man på ene siden har kostnader som man samler inn. I vårt tilfelle, altså sykehusbehandlinger, oppfølging av helsevesenet, altså allmennpraktikere, ja, hva som helst, trygdeutgiftelser,
Og pasientutgifter, sånne ting som hvis for eksempel pasienten har fått hjelp fra pårørende og så videre i forbindelse med ryggsykdommen sin. På den andre siden så har vi da de kvalitetsjusterte leveår. Og det vi rett og slett gjør da, vi setter kostnadene opp på effekten, og så får vi det som vi kaller kostnadsbrøken da. Det er også rett og slett kroner per vunnet effekt eller kvalitetsjustert leveår. Og hvis vi da tar differansen mellom skiveprotesen og den rehabiliteringen oppå her i kostnader og differansen i effekt under, så får man den brøkken som vi hadde i denne studien her da. Så den andre måten å se det på da, det er jo at hvis man innfører en sånn kost-aksept-grense her da, så kan man da si at hvis det regnestykket her går over null, så vil det være kostnadseffektivt med skiveprotese. I Norge så er den grensa på ca. 500 000 kroner. Myndighetene har sagt det at hvis du sammenligner to behandlinger, og den ene er mer effektiv enn den andre, men samtidig dyrere, så vil vi akseptere inntil en viss grense og adaptere den nye behandlingen. Da. Så man kan adaptere en behandling som utgangspunkt er dyrere, bare den er mer effektiv. I tilfellet her 500 000. Så det vi så, det var at vi fikk ganske komplette kostnadsdata. 144 av de 173 pasientene kunne levere komplette kostnadsdata. En stygg tabell, men jeg bare si det at det vi så, det var at vi fikk signifikant forskjell i kvalitetsjusterte leveår. Det var noe mer vunne leveår i protesegruppa enn rehabiliteringsgruppa. Og så så vi det at men samtidig så vi at det var dyrere for den der skiveprotesen selvfølgelig. Det koster mer å operere folk enn å ha dem i sånne treningsgrupper. Men når vi så på den totale kostnaden over to år, fra start og over to år, så var det ikke noe signifikant forskjell lenger. Så det vi sier, det er at den brøkken her, den kan man sette opp i en sånn system som er her, hvor man sier at alt det som er her, da hadde det ikke vært noe tvil, da hadde vi hatt en mer effektiv behandling i skiveprotese, og samtidig billigere. Men en gang vi begynner å bevege oss over streken her, så har vi fremdeles en mer effektiv behandling, men den begynner å bli dyrere. Og inntil en viss grense, som er den der prikken her, på 500 000 kroner, så vil vi si at, eller den streka linja her, så vil vi si at vi kan akseptere og introdusere skiveprotese. Til oss så det ut på den måten her. Flesteparten av pasientene lå i det området her, sånn at hvis vi hadde 500 000 kroner, så ville vi si at det var kostnadseffektivt med skiveprotese. Så oppsummert, etter to år, kirurgi ga signifikant bedre resultat sammenlignet med tverrfaglig rehabilitering, men vi kunne ikke vise at det var en klinisk signifikant forskjell på en. Og skiveprotese var nok kostnadseffektivt sammenlignet med rehabilitering etter to år, dersom vi brukte det sånn spesifikt livskvalitetsmål som heter EQ5, det er til å regne ut effekten. Hvis vi brukte et annet mål derimot, så var den ikke kostnadseffektiv lenger. Så rett og slett, kostnadseffektiviteten er avhengig av hvilke kvalitetsmål du bruker. Så da var vi egentlig like langt da. Så det vi sier da, det er at kirurgi med skiveprotese har potensielt alvorlige komplikasjoner. Og vi må ta i betraktning at begge behandlingene ga signifikant økning fra de startet behandlingen til to år, så ga det en signifikant økning i livskvalitet. Så våre resultater tyder på at tverrfaglig rehabilitering bør være det første behandlingsvalget hos pasienter med degenerativ skivelidelse og langvarige ryggsmerter. Takk for det. Takk skal du ha for et veldig fint foredrag. Ja. Du skal få med deg også med deg litt kortreist mat. Takk skal du ha. Vær så god. Tusen takk. Takk skal du ha. Da skal vi komme oss ganske raskt i gang med neste foredrag. Kan folk få komme inn i salen? Det rekker vi. Thank you.
Vatten, vil du ha det? Sånn. Da skal vi ikke kaste bort mer tid. Nå skal vi bare ta en kort introduksjon av professor og overlege på St. Olav, Bård Kulseng. Tittelen på ditt foredrag «Hvorfor er fedme så vanskelig å bli kvitt?» og utfordringer i et rehabiliteringsperspektiv. Hjertelig velkommen. Ja. Takk. Ja, jeg tenkte også å si litt om hva som skjer i kroppen. Jeg tenkte å si litt om hva som er årsaken til at vi får det her med fedme, og beskrive det litt rundere og bredere enn bare hvorfor det er så vanskelig. Men det skal jeg også komme klart inn på. Når vi snakker om fedme, så deler vi jo inn i forskjellige BMI-kategorier, og det vi kaller for sykelig fedme, da har du BMI over 40, og jeg går ut ifra at dere kan regne BMI, det har med høyde og vekt å gjøre. Og så har vi de som har BMI over 35, hvis de har komplikasjoner til fedmen, sånn som diabetes. Så de her gruppen som vi egentlig snakker om, som vi jobber med i andre linjetjenesten. Men helst skulle man begynne å jobbe med folk som var nedi her, så de slapp å bli så stor som det her. Og det er en stor utfordring i dag, stoppe utviklingen, for det 100% lettere å stoppe en utvikling enn å snu en utvikling. Og det her utviklingen i Nord-Trøndelag, den kjenner dere sikkert til. Her var i 1985. Og jo mørkere det blir, jo mer fedme blir det i befolkningen. Så her var det
5-10% som hadde BMI over 30. Og her ser vi at det har kommet noen kommuner i Nord-Trøndelag, men det er ikke bare der, det er i resten av landet også, hvor 30% av befolkningen har fedme. Og det er klart at når det skjer en sånn ting så brått i en befolkning, så er vi ikke forberedt på det. Og det vi merker nå på St. Olav, at på alle avdelingene på sykehuset, så er det omtrent som floa kommer. Altså det er stig, vekta stig overalt. På hudavdelingen, på nevroavdelingen, på ortopedisk avdeling, på barselavdelingen. Og det får noen komplikasjoner og konsekvenser som vi ikke var vant med før. Så det her blir noe nytt, og jeg tipper at det er noe nytt også i rehabilitering. Så det som vi drev før og jobbet med, det var infeksjonssykdommer. Og de klarte vi jo, det kan jo minne om, vi jobbet da om med tuberkulose og infeksjonssykdommer, akkurat som de holdt på med Ebola nå. Vi hadde to tanker i hodet, vi måtte utvikle både tuberkulosemedisin, men også vaksine. Så gikk det bra på grunn av at man tenkte dobbelt, man hadde to tanker i hodet, både forebygge og jobbe på samfunnsplan og på individplan. Og så hadde vi hjertekarr, som hadde en topp etter krigen. Og etter krigen så var det viktig for Norge å få nok mat i folk. De var tynne og skranten etter 5 år med krig. Så da kokte de sillolja og alt det der greiene og laget margarin, så folk skulle ha tjukt på med margarin på brødskiva. Så det var kanskje ikke akkurat det der kolesterolet som var så. Men når du koker sånn lodda og sill, så får du også transfett. Og transfett, det er noe som starter betennelser i blodårene og ender opp som stor risiko for å få hjertekarsykdom. Men så ble det jo bedre her. Folk sluttet å røyke, og det var mye bra. Og vi fikk mye nye behandlinger, og mye skjedde her. Men så kommer denne her med fedmeutviklingen, som dere så i sted. Så fyrer opp under både demens og diabetes og kols og kreft og medikamentmisbruk, og det påvirker også mental helse. Så det er liksom under hele greia. Og jeg skal si litt om hvorfor det her skjer. Så at vi må ha en ny tenkegang, og det her har skjedd så fort at vi i helsevesenet i dag og i samfunnet i dag har liksom ikke funnet ut ordentlig hvordan vi skal stoppe den utviklingen, for den kom på som en brått sjø og en sånn her sånn. Og når man ser hvilke komplikasjoner det her fører til, for det her gjelder dere alle sammen, det, hvis dere har pasienter som er så store, så vet vi det at oppe i hjernen så blander det seg så mye fett at det kan oppføre seg som en pseudotumor. Og det var en unge som hadde så mye fett i hodet at det trykte på synsnervene, og det var fare for at han kunne bli blind. Men det her påvirker jo også psyken, hvordan man har det, og overskudd og trøtt og alt det der. Men også påvirker det psyken, ikke bare at man er lei seg for at man er overvektig, men det påvirker dopaminsystemet oppi her. Sånn. Så, og så ser vi ofte at det kan være spiseforstyrrelse inni det, cirka en tredjedel som har det. Så har du pustestopp og astma og kols virker inn. Gallestein, lever, altså fettlever, nyresvikt. Så har du muskel, skjelett, spesielt de her gonartrosene. Og vi har nå et opplegg sammen med ortopedisk avdeling, hvor vi skal se på kanskje at vi skal ta ned folk betydelig vekt. En del blir kvitt smertene sine, men det er et problem når de er så store at du får betennelse i protesene, og så vet dere hva det betyr, for det tar lang tid å komme seg av det. Så har du diabetes, så påvirker hormonene hos gutter og jenter slik at de blir mindre fertil. Jentene får sånn polycystisk ovarialsyndrom og slutter å menstruere, og guttene får mindre testosteron. Og hva det betyr i puberteten, det er alvorlig. Og så har du hjertekarsykdommen som også ligger bak. Så det som det her fører til, det vil si at du får endring i sexhormoner, du får endring i kolesterolene, og du får mekanisk stress.
Og alt det her fører til økt dødelighet og sykdom. Og hvis vi ser på hva som skjer med den gruppa her, det en studie hvor man har fulgt dem over tid. Og hvis du ser på den blå linja, så betyr det at de har diabetes type 2 med komplikasjoner til sin diabetes. Og da ser man det at etter 150 måneder, som ikke er så mange lang tid, så er 40% død, og i denne gruppa så er 50% død etter 150 måneder. Så det er en alvorlig tilstand. Så er det ikke bare i kroppen at det her er alvorlig, det er også alvorlig med tanke på psyken. Og det her tok jeg og klippte ut fra Aftenposten, det er han der Chris Christie, som var guvernør i New Jersey. Han hadde noe plussa, det var at han var dyktig politiker, men så hadde han en minus. Det var at de trodde ikke noe på han, for han var så feit. Så det der ser man gjenspeile seg i yrkeslivet med å få arbeid og få tiltro, for at det gjør noe med resten av befolkningen, for at den gruppa her tror jeg er de siste mobbeoffrene som vi har. Det er klart, tida har forandret seg, og dette er ikke så gammelt bilde. Og kroppen er egentlig konstruert for å stå på slåttemarka hele dagen med jobb. Du ser det ingen av de her som er overvektige. Men det var en annen tid. Og vi vet at årsaken til fedmen er at man spiser for mye og rører seg for lite. Det er årsaken til at man går opp i vekt. Og man ser her at gjennomsnittlig inntak her fra 1970 til nå i 2010 har økt med 600 kalorier gjennomsnitt per dag, og det er et gjennomsnitt. Og vi vet det at vi spiser veldig mye mer sukker og raske karbohydrater som fører til rask sukkerstigning. Vi spiser kjøtt som er industribearbeidet. Rent kjøtt er ikke noe farlig å spise i denne sammenhengen, men inni det her ligger det mye tilsatt fett og sukker og salt. Og så har vi begynt å drikke jus. Det er jus nå i nesten hvert eneste kjøleskap rundt omkring. Dette trenger vi egentlig ikke, for dette er tilsatt sukker. Vi kunne like godt ha spist en appelsin, heller en appelsin, eple eller frukt, for da får man også fiber og masse andre substanser. Men her er noen sånne vaner, og så snakker vi om karbohydrater, høy karbo eller lav karbo. Det er klart, dette er masse karbo, men det er jo sunt, det er jo gode grønnsaker. Og så når all denne matdiskusjonen som foregår, så skal man være klar over, er det et menneske som er kontorist, som sitter foran en PC, eller er det et menneske som jobber på marka fysisk? Det er klart, en som jobber fysisk skal trenger å få masse kalorier inn, men vi vanlige PC-jobbere, vi trenger ikke så mye mat. Og så vil jeg si litt om årsaken også. For at vi ser over tid her, det her var å hente inn på sukkerindustriens side, og man ser jamt over at sukkersalget har økt i verden, og man regner med at det ville øke med 1,5% i neste år. Ikke for at folk trenger det, men for at det er billig, og så blir det søtere, og så får man det inn i maten, og så får man flere til å spise det her med sukker. Det har litt med smak å gjøre. Men det har stått ingenting om hvilken helsekonsekvenser det her har. Og hvis man ser hva man spiser i Norge, så ser man det at helmelka, den har gått rett ned. Lettmelka og skummelka, den har jo summen i hvert fall har gått ned. Men vi spiser masse, drikker masse brus og mineralvann og jus. Noe som vi egentlig ikke trenger. Vi spiser mindre potet, kjøttvarer, omtrent har økt, men det er ikke det som forklarer fedmeøkningen i befolkningen. Fisk og fett og olje har heller ikke økt. Så dette har vært konstant, mens dette har økt kolossalt. Så hvis dere skal gjøre noe med kosten på institusjonene deres, og skal gi noen råd, fjern sukkeret. Og vi ser her det røde som stiger her, det er egentlig økt forbruk av sukker, og så kommer den lettbrusen inn etter hvert, og så begynner vi i Norge med verdens beste kildevann til å kjøpe vatten.
Så vi lar oss påvirke til å kjøpe ting. Til og med i Trondheim, de har kjempegodt vatten. Så kjøper man det, men det er jo litt godt med den der brusen i dag. Og så kan man se at man er jo på tredje plass i verden i å drikke brus. Det er nesten ingen som andre. Det er Irland og USA. Drekk mer brus enn oss. Så der har vi bransje. Og hvis man ser på tilsatt sukker til befolkningen, og her ser på ettåringer, så ser man at ettåring gjennomsnittlig får 32 gram tilsatt sukker. Altså ikke som naturlig i maten, men som er tilsatt. Og det er ikke nødvendig. Man sier at man bør helst ikke over 10 gram, men her er det 32. Og så ser man det stiger i 8. klassen opp til 94. Det er et gjennomsnitt. Så det er noe gærlig hele veien med hvordan vi spiser. Og det her, når jeg snakker om det her, så er det hva som ligger bakom vektøkningen. Spesielt hos barn, for ungene, det er jo nesten vanskelig å få dem til å holde seg i ro. Naturlig aktiv. Og det her er kjempespennende, for nå begynner man å snakke om hva det her har betydning for bakteriene i magen. For bakteriene i magen påvirker psyken, påvirker helsa på veldig mange måter, som kan ligge bakom for eksempel lavt stoffskifte, diabetes, reumatisme, altså autoimmune sykdommer. Dette er helt nytt, det er mange av dere som kanskje ikke har hørt om det. Og avhengig av hvilken mat man spiser, så vil man fôre forskjellige bakterier, og så får man få forskjellige resultat. Så en god mage fører til god også mental helse. Og det er jo egentlig noe som folk har sagt i mange herrens år. For at vi har mer bakterier i tarmen enn hva vi har celler i kroppen. Tenk på det. Mer bakterier enn vi har celler i kroppen. Så det her er enorme samspill mellom kropp og bakterier. Nå skal jeg si litt om fruktose. For det er den som er den største økningen i sukker i Norge. Og alt jeg sier nå, det er for at dere skal få en forståelse hvorfor ting er forskjellig. Fruktose, vi var så heldige at Fedon sa mye bra om mat. Så mye han sa var bra, men det var direkte feil å si at vi må gå over til fruktose i stedet for glukose. Og glukose, det kommer av det der sukkerose, der er sukkerose, det er strøsukkeret, og så spaltes til glukose og fruktose. De to er helt forskjellige, de der to sukkerartene. Og vi vet at grelin, det er et sånt hormon, metthetshormon i magesekken. Så hvis vi spiser fruktose, så går det ikke, nei, sulthormon mener jeg. Så det sulthormonet, det går ikke ned av fruktosen, det må fortsatt holde seg, kanskje trigger det litt. Og det stimulerer ikke insulin, for insulin er egentlig et metthetshormon. Og det oppfører seg annerledes, som dere skal se her. Her trenger dere ikke å pugge. Det skal dere slippe. Men det brune her er levra. Og i levra skjer det mye rart. Og her har vi noe som heter Krebs-syklus. Jeg vet at det er for noen, men jeg skal prøve å forklare det så dere skjønner det. Her er det forbrenninger skjer inne i levercellene. Og så når det kommer sukker, og du er mett, og du har spist, og du har lunsj, og så kommer det vanlig mat og inn i leveren med blodet, og så kommer det jo den fruktosen. Og så blir det kø på fruktosen. Han blir ikke forbrent ordentlig. Akkurat som når jeg skulle komme hit i tide. Så sto han her, og så må den gjøre av seg. Jo, så blir det fettdropper. Det blir fettlever. Og så blir det sånn insulinresistens. Det blir diabetes. Og så blir det høyere kolesterol. Og så blir det insulinresistens. Det blir også diabetes. Og så får du fettlagrene, fettcellene øker. Det blir overvekt. Og så får du en betennelse her. Og så får du urinsyre. Og så får du blodtrykk. Og så får du høyt blodsukker. Alt det her fører til hvis du har en lever som er full av mat og sukker fra før. Men det er ikke det viktigste. Det viktigste er at det gjør noe med et hormon som heter leptin. Og leptin, det er et hormon som styrer veldig, veldig mye i kroppen. Jeg skal komme litt nærmere på det. Og jeg skjønner at dette er nytt stoff,
og studentene som har undervist synes også det vanskelig, så gjør dere det. Men vi skal ta det litt sakte, for det her ligger bakom hvorfor det er så vanskelig å gå ned i vekt. Jeg må bare trekke pusten litt. Leptin, den kommer fra det hvite fettet som vi har, både på magen og under huden og sånn, så produseres det leptin. Og jo mer fett, jo mer leptin, og jo mindre fett, jo mindre leptin. Og det påvirker hjernen på mange måter med matinntak, energiforbrenning og mange forskjellige hormonsystem. Det påvirker også beinbygging, immunsystemet, muskler, nyrer, tarmen. Men det påvirker også reproduksjonssystemet, så at anorektikere for eksempel som har veldig lite leptin, de mister menstruasjon. Og de som har mye leptin, de mister også menstruasjon, så påvirker det der, og så påvirker det hjertekarsituasjonen. Så det her er et hormon som sier, fortell hjernen, hvordan er det med fettlagrene i kroppen? For at fettlagrene er det samme som energilager. Og hvis vi ikke har energilager i kroppen, så dør vi. For det var det som var situasjonen for noen år tilbake. Man dødde av underernæring, og bakteriene og infeksjonene tok tak. Det var de som dødde mest av tuberkulosen. Så denne prøver oss å gi, akkurat som på Rema eller Ops, de sender beskjed fra lagret, hvor mye syltetøy er det igjen, så sender det inn til en computer, og det er leptin som sendes opp dit blant annet. Sånn er situasjonen. Og dette er også komplisert, men jeg vil bare si det at her ser du et kakestykke, og her ser du forbrenningen. Så dette kan påvirke forbrenning, og kakestykket symboliserer sult, at du er sulten. Så i noen tilfeller så kan det gjøre at det, så hvis leptin går opp, at det betyr at du har fulle lager, så normalt så skal du øke, nei, hvis du har fulle lager, så skal det sette ned appetitten og øke forbrenningen, så at du ikke skal gå opp i vekt. Og hvis du ser ut til at du går ned i vekt, så skal forbrenningen gå ned, og du øker appetitten. Vi skal se litt mer på det. Og så må vi tenke oss at hjernen er ikke så enkel. Så har du alle tingene som blir puttet inn i hjernen fra sanseinntrykk, fra døgnrytme, fra smerte, alt fra lukte, hørsel og syn, det er den liksom øvre hjernen. Og så har du den nedre hjernen som jeg kaller for slangehjerne, eller reptilhjerne. Den går mest på reflekser, og den tar imot de her hormonene fra tarm og lever og muskler, og så møtes det oppi her, og så kommer det ut en sum som egentlig sier spis mer, og påvirker forbrenningen. Jeg skal vise det litt med et enklere eksempel, for eksempel hva som trykker på spisknappen, det er både hvis du er trøtt eller stresset, eller at du alle rundt deg spiser, eller at det er søt mat. Og så på den andre knappen kan det være at du kommer inn på en restaurant der det lukter røyk og gammel sånn der fondue, eller sånn der, vet hva jeg mener. Til sant, går matløst over tvert, og går du til en annen plass. Og så kan det være signaler fra at magen er tom, eller blodsukkeret lavt, som kan ta på de forskjellige knappene. Så det her er et sånt tungt hormonsystem. Det her er inntrykk fra oververden. Alt det der spiller inn. Og så skal jeg ta en annen her nå da, for at han der, gutten der, han ble ikke satt på slankekur. Han fikk manglet et hormon, det hormonet leptin som jeg snakket om. Og så ga de han leptin, og så ble han sånn. Her kan du se, her har du antallet fettceller. Og så skjer det noe galt at han mister den leptin. Og så begynner bare fettcellene å øke og øke og øke og øke, for at det er ingenting som stopper. Og så har du en annen situasjon der du har de samme fettcellene, og så
øke fettet til at det blir så mye leptin at det kommer i en ny balanse. Jeg vet ikke om dere skjønner det. For her er det mye høyere leptin, og leptin gjør at du at fedmeøkingen stopper. Og nå hvis dere klarer å huske det at jeg sa at den der fruktsukkeret der fører til leptinresistens, så betyr det at leptinet virker ikke så godt. Og dermed får man at du må gå høyere opp i vekt for at kroppen skal komme i en ny, få nok leptin. For at det virker, bare halvparten så virker det, kan du si, så det må en kraftigere stimulering, og det får du med at du går opp i vekt. Så dermed så er det her normal situasjon for den som en gang i tida var sånn. Kjempesterkt hormon som virker på alt fra immunsystemet til, sånn som jeg visste, også til om du kan bli gravid eller ikke. Så det går dypt, dypt inn i hvordan vi mennesker er regulert. Sånn, for å virkelig gni det her med leptin ordentlig inn, så kan vi si at her har vi normal vekt, så finner vi på at man skal gå ned i vekt. For det er kjempeforskjell på å stoppe vektøkning, hindre vektøkning, men det er noe helt annet når du begynner å gå ned i vekt, uansett hvorfor du går ned i vekt. Og når du går ned i vekt, så går leptin ned, det påvirker sentralnervesystemet, og det gjør sånn at energiforbrenningen går ned, og matlysten går opp. For at kroppen ønsker å få det tilbake dit. Og hvis systemet funker, at du har spist her for eksempel ute i januar etter jula, da begynner mange å føle seg så uggen, og de helsesentrene går full. For da er leptin høyt. Det virker også på sentralnervesystemet. Å, nå får jeg så lyst til å røre meg og alt det der. Og matinntaket går ned. Man tåler ikke, man begynner med suppe og forskjellige sånne greier. Og det er akkurat tida for gode sånne slanke greier. Så virker jo bare i stund da. Og så har du at forbrenningen går opp, og matinntaket går ned. Så det her styres alt fra oppe i hjernen. Og så ser man også det at leptin påvirker sultmetthet, som dere har skjønt. Men det påvirker også reward-sentrene. Og inni reward-sentrene så er man snakket om depresjon, lykkefølelse, man snakker om veldig mye bra. Og da må det til egentlig en kraftigere stimulering for at man føler seg bra. Så noen som slanker seg, noen av dem står i et vekttap, har endringer i psyken sin enn hva som er normalt. Og så er det jo kompleks med stress og alt, men jeg tenkte ikke å gå så mye inn på alt det der. Men her skal jeg vise dere et eksempel på en studie. Dette var noen som ble trenet i tilsvarende 500 kalorier hver dag, overvåket 5 dager i uka, i 3 måneder. 500 kalorier, det er en skikkelig spinningtime, det er ikke noe sånt, dere har god vett på det der. Eller 2 timers rask gange. Så ser man at noen, de gikk ned 14 kilo i vekt, så var det jo alle de midt imellom, og noen la på seg. Hvordan kan sånt skje? De gjorde akkurat det samme med tanke på treningen. Jo, det som er svaret på det her, det er det at de her, de beholdt en høy forbrenning, og de fikk ikke noe økt sult. Hvis de her fikk ulvehunger, drømte om mat, våkna om mat flere ganger, fikk ikke sove, og jeg så fortalte at plutselig satt hun i bilen på vei til bensinstasjonen for å få noe, og aldri gjort det før. Pluss at forbrenningen blir satt ned med 1000 kalorier. Det er mer enn en kraftig middag med 6 kjøttkaker, grønnerter og 5 poteter med mye saus og ketchup. Ja, ikke sant? Det er ikke bra effekt. For det her, årsaken til det her, det er at de her to her ytterpunktene er konstruert forskjellig.
Og det her betyr noe når dere skal trene, dere sier til Olga, nå må dere bare begynne å sprenge, for så blir du også tynn. Hva tror du skjer med de her? Jo, de får et klapp på skuldra, de får masse ros, de kommer på første siden av Dagbladet og ser alt, ikke sant? Hva tror du skjer med de her? Så du gikk akkurat samme behandling. Ja, de blir jo ikke trodd i det hele tatt. De er jo, og her blir det mye skam og elendighet. Og det som er den største feilen som vi gjør i dag i behandlingen, det er det at vi behandler alle likt. Og årsaken er at vi klarer ikke å si på forhånd hvem er her og hvem er der. Men vi skal være klar over når dere har gjort så godt dere kan, og pasienten har gjort så godt han kan, så kan det være at det er noe her som forklarer. Og så har vi noen midt imellom. Og for en del så er det veldig godt å vite at man er der, så at man vet at man blir trodd på at man har gjort så godt man kan. Sånn er nå kroppen. Jo, det som påvirket, det var, jeg skal vise det. Men det var at de her ble veldig sulten, og så fikk de nedsatt forbrenning. Mens de her beholdt sin høye forbrenning. Så at han Per, som har en tvilling, en egen tvilling, som heter Paul. Paul, han Paul er der. Og han Per har gått ned fra 120 til 100 kilo. Han Paul har aldri vært tyngre enn 100 kilo. Så må han her, hvis han ikke hører til den gruppa borti der, hver dag kjempe mot de her hormonene, så vil han tilbake dit. Så det her er to forskjellige tilstander, og det glemmer vi så fort når vi snakker om å redusere vekta. Men han, her kan han være nå en gang der, og hadde vi klart å stoppe vektutviklingen der, så hadde han sluppet og vært i den stresssituasjonen som han nå er i. Derfor så er forebygging, forebygging og forebygging. Men det er klart, i et samfunn så kan vi ikke bare tenke forebygging. Det er omtrent som vi lot alle Ebola-syke bare dø. Vi tok dem ikke hjem til Norge og prøvde å reparere dem. Vi bare drev å forebygge, og sånn skjer det jo på mange, mange områder at vi også ønsker å behandle. Så vi må ha to ting i hodet samtidig. Men det er viktig at dere skjønner at det her er to forskjellige situasjoner. Og det her er egentlig kjernen for hvorfor er det så vanskelig å gå ned i vekt. Og så er det individuelle forskjeller. Og så er det, så får jeg ofte spørsmålet som jeg ikke klarer å svare på. Hvor lenge skal han stå der da? Før at kroppen endelig skjønner at han, det her er sånn han skal være. Og der har du også individuelle forskjeller. Så det er derfor at man ser at veldig mange tiltak, der kommer folk tilbake i vekta hvis du ser det over 4-5 år. Men det er klart, halvårsresultat, det er noe annet. Jeg skal vise dere noen resultat. Noen resultat jeg tenkte også å si, for det blir jo flere og flere som blir fedmeoperert, og det er nok de aller største her ute. Og det har sine fordeler, men det har også sine ulemper. Og her er det som vi kaller for gastric bypass. Da, her er normalt. Gastric bypass, så skjærer man av en liten skalk, sånn bitteliten skalk, og så flytter, og så kobler man ut det øverste delen av tynntarmen, som kommer litt lenger inn, en halv meter cirka. Og det fører til at det blir mindre av sulthormonet, og så blir det mer av metthetshormoner som stiger. Den andre typen som heter sliv, der skjærer man bare av en skalk. Men den får også mindre sulthormoner og mer metthetshormoner. Og det ser ikke ut nå i dag som at det er den lille magen eller at du kobler ut litt av tarmen som er årsaken til vektreduksjon. Det er de hormonelle endringene som påvirker de systemene i sentralnervesystemet. Så denne her GLP-1 kan vi jo nå lage. Vi bruker jo det som diabetesmedisin. Så at hvis, og det her er at den stiger, det er jo derfor så mange diabetikere blir mye bedre da, etter en sånn operasjon. Og her ser man svenske resultat for det nederste, det er den metoden som vi bruker her. Så du ser at her etter 10 år, så ser at noen går sakte opp, og så flater den ut her.
etter hvert. Men man så også etter 10-15 år at det var 50% færre som døde av kreft, og 80% færre som døde av hjertekarsykdom. For dere husker den første, den halvparten var død etter 150 måneder. Så det en høy risikogruppe når man først begynner å få komplikasjoner. Og så ser man det at vektresultatet er forskjellig. Du har 2% som går tilbake igjen i vekt, og noen blir stående der, og så har du en spredning. Og årsaken til den spredningen der, det kan være forskjellig. Det kan være psykiske problemer, det kan være forskjellige greier. Men jeg tror også det har med den hormonendringen, at du har individuelle responser. Og så kaller vi noen for trollet og noen for grei. Og så er det, og det her har vi for lite vett på. Det her er noe som vi driver og forsker veldig på. Spesielt for at vi skal skjønne det her også på unger. At vi ikke gjør ting som ikke virker. Og her er et noe resultat fra Røros rehabilitering som vi hadde. Og at de hvite, der hadde de en 8 ukers første opphold. Så var de hjemme, kom tilbake igjen, og så når det står ved, så var det opphold. Og så hjemme og sånn flere ganger. Og så da ser vi at etter 2 år så hadde vi at 63% hadde tapt 10% av vekta. Og det er et veldig, veldig godt resultat at det holdt seg så langt. Og i det andre programmet så var det 25%. Det som var den største forskjellen på dem, at det andre programmet hadde en kortere start. Så det ser ut som, og det er mange studier som viser det at det gir bedre effekt hvis man får en god start på det hele. Men det viktigste dataen det er at det viser at det hjelper å gjøre noe med kost og mosjon. Så det bør man jo gjøre, og trening er godt for alle, selv om du ikke går ned 1 gram i vekt. Og riktig mat er kjempebra, selv om du ikke går ned 1 gram i vekt. Så det må vi ikke glemme. Så konklusjonen fra det hele er at vi er forskjellige, og med forskjellige hormoner som reagerer forskjellig på vekttap. Og så er det en kronisk tilstand. Det er ikke sånn at det går over etter 3 måneder når du har gått ned i vekt. Det er der, akkurat som diabetes, hypertensjon, kols, alle de andre kroniske tingene. Og det er behov for langvarig oppfølging, og hvem som skal gjøre den oppfølgingen. Her er jo fastlegen for så vidt, men han har jo ikke tid til å sprenge med dem i skogen. Så jeg tror at de her frisklivssentralene kommer til å være bra. Og så tror jeg også det at av og til i perioder når de er for vanskelig, at det er for vanskelig, for mye, jeg bruker å si det, det er for mye styr opp i hodet, da tror jeg de har bra av å være på en rehabilitering. For det er litt av den erfaringen vi ser fra Røros, at det er dem som vi trodde var vanskeligst, som har mest effekt, kanskje. For dere kan jo godt tenke dere at hvis du skal gå ned i vekt, og så er det kaos i familien, og så kommer du og forteller at gulrot er sunt. Det går ikke. Du må ha en, og jo lenger folk har jobbet med det her, så skjønner de at opp i hodet det må gjøres endringer. Det her med mestring er kjempeviktig. Psykologi, den kunnskapen er kjempeviktig. Og man ser at det her kommer mer og mer fram når folk går ned i vekt. Men så må dere huske de der bildene der likevel. At man skjønner mekanismene som utløses ved vekttap. Så det her ble en liten innføring, så det som jeg håper dere har igjen, det er at dere skjønner, som jeg sier, at det er forskjell på folk. Det skjer mye inn i hodet. Men det som også skjer, det er at mat er jo kjemi. Jeg vet ikke om det er noen som er uenig i det. Og alle som har vært borte i medikamenter vet at det finnes bivirkninger med medikamenter. Altså noen kan reagere forskjellig på samme medikament. Hvorfor? Så vi tror jo også at folk kan reagere forskjellig på samme mat. Og så spørs det hvor sårbar du er. Så vi har litt å ta tak i,
Men takk for at dere ingen sovna. Jeg ser at alle hodene er oppe. Så hvis det noen spørsmål. Kan du si noe i forhold til stevia og aspartam, det kunstige søtningsstoffet, i forhold til fruktose? Ja, kommer det noe fra? Fruktose er jo for så vidt, du finner jo i appelsin og epler og all frukt. Så ikke vær bekymret for det som finnes i frukt, altså når du spiser epler og alt sånt, det er helt greit. Men fruktosen som egentlig kjemisk ser akkurat likadan ut som det som er i eplene og sånt, men det er så mye annet der. Så klarte man også å fremstille det fra maisproduksjon, for det var egentlig en sånn sirup, en sånn som man kastet eller ga til kyrne eller noe sånt. Så klarte man å fremstille fruktose fra den. Så stevia, den går ikke inn og lager denne situasjonen. Og så har du alle de andre kunstige søtningsstoffene, men stevia er ikke undersøkt. Og det viser seg i hvert fall i en studie som nettopp kom, at det påvirker bakterier nede i magen, sånn at du får en annen type forbrenning og utnyttelse av maten. Men det påvirker også sånne små sånne aminosyrer som kommer inn i kroppen og påvirker på mange måter. Og dere har sikkert hørt om den studien der du feita opp noe mus, og så fikk du en gruppe med normal mus og en gruppe med feit mus. Og så tok du avføringen fra den tynne og ga til den tjukke, og fra den tjukke til den tynne, og så fikk de akkurat samme maten som før. Da ble den tynne musa tjukk og den tjukke musa tynn, selv om hun ikke ble satt på noe diett. Så det er noe som ligger der som vi ikke skjønner helt, som påvirker hele systemet. Så det her med matsikkerhet og alt det der, det er noe vi må jobbe mer med, men det er mye penger ute i det her, og mye hysteri. Så jeg vil si det, hvis man skal få kort det ned med maten, så vil jeg si mest mulig heimlaga. Frukt og grønnsaker og kjøtt og fisk og potet og alt det der er sunt. Det har litt med mengden man spiser. Og så trenger man ikke å ha vafler og brus og rømme og syltetøy hver dag. Men tenk på alle der, reduser sukkeret. Det tror jeg er en av de beste rådene. Særlig til ungene deres. Andre spørsmål? Jeg tror vi har litt tid. Jeg vet ikke hva tid. Nei, da avslutter vi der. Tusen takk. Jeg tror jeg trenger en par omganger til med noen til plansjene for at de skal sitte helt. Men jeg forstod i hvert fall at verden er urettferdig på dette området her også. Men vi vet litt mer nå til at vi kan møte de menneskene det gjelder med dette forståelsen og gi oss et veldig, eller bedre utgangspunkt enn tidligere. Og gjett hva du skal få da. Mat. Men det er kvalitetsmat fra Inderøya. Tusen takk. Da tar vi en liten fruktpause. Da er vi tilbake her klokka 2, presis.
får et bilde med hele salen. Vi prøver å finne rett.
Da begynner alle å finne plassene sine. Klokka har så vidt passert to, og vi er klar for siste foredraget. Før vi starter det, så vil jeg bare minne om at vi har et sånt kursbevis som ligger bakerst i rommet. Det er signert, så kan bare ta med dere, og så skriver dere på navnet selv. Dere som har telefoner med dere og skrudd på, vil jeg gjerne at dere skal skru av nå, sånn at det blir stille og fredelig her. Da vil jeg få lov til å introdusere siste foredraget.